dette så er det min glede å erklære Norgesløpet for åpnet. Lykke til, og jeg håper at den beste vinner. For jeg har forstått at i Norgesløpet så er det ikke farten, men ferdigheter som teller. Lykke til, hver og en. Hva synes ordføreren om arrangementet? Nei, jeg synes det er veldig spennende. Dette er jo i aller høyeste grad kulturhistorie. Og det er fabelaktig, synes jeg, å se det arbeidet som er lagt ned i å bevare de gamle bilene her. Så det er absolutt spennende og gøy. Har du selv en interesse for gamle biler, kanskje? Nei, ikke sånn spesielt, bortsett fra at jeg har altså en 69 Mustang som står på stall, og jeg ser jo at jeg må bare se å få den fram i lyset. Ja, men det er jo en nykommer i forhold til det som jeg ser her. Men i hine hårde dager, det vil si når jeg var russ, da hadde vi faktisk en 27-modell Buick som vi kjøpte. Men vi visste nok ikke da, hadde ikke vært nok til å vite hvilket klenodie vi hadde i våre hender som 19-åringer. Så den ble solgt videre til andre russ, og det tok ikke så mange år før vi egentlig beklaget det. Hva synes du om de bilene som er her i dag da? Nei, jeg synes de ser utrolig flott ut, altså jeg må si det. Og nå kjørte jeg og ble jo kjørt ut igjen. Og med plysj og blonder og polert og flott, jeg synes det er veldig fint å se, absolutt. Så du skal ikke selv være med i løpet da? Nei, jeg skal ikke det, jeg har ikke tid til det. Ja, som formann i Agder Motorsportens Klubb, så har jeg den glede å få overrekke en liten blankett til ordfører. Det er bare et lite minne fra klubben, og vi vil takke så mye for at du kunne være med og åpne dette. Vi satt veldig stor pris på det. Takk skal du ha. Ja, hva kan du si om dette arrangementet? Nei, jeg kan si mye om det med arrangementet. Vi har jo vært litt heldige med været, synes jeg, i forhold til det vi hadde i går. Men arrangementet i seg selv, det er det største arrangementet som er i Norge hvert år. Det blir tildelt en eller annen klubb som har da et jubileumsregel. Og i dag starter det 140 biler til start her i dag, eller kjøretøy da, det er jo litt av hvert. Og det skal gå over to dager, så det er veldig fint. Du nevnte at det blir tildelt en klubb som har jubileum. Ja, AMK har 20-årsjubileum i år, så det er vi veldig stolte av. Da vil vi bare gratulere. Jo takk, jo takk. Det er veldig moro å kunne være med i klubben og drive og være formann i klubben på jubileer. Hvilke forventninger har du sånn ellers til løpet? Nei, forventningene er store. Det er de. Vi håper at alt skal gå greit, at ikke det skal skje noe uheld og sånn noe. Litt må det skje alltid punktering og sånn, det er litt koselig. Men ellers så håper vi at ikke det er noen som får noe uheld med bilene eller at det skjer noe. Det er jo det som vi har. Hva synes du om oppmøtet her i dag da? Jo, jeg synes det er ganske bra. Det er når du tar vær i betraktning kan du si. Vi har ikke regnet med at det skulle komme så veldig mye folk her ute på travparken og møte opp til det, men jeg tror det kommer mange plasser, folk mange plasser der vi skal stoppe. For det har vært aventert i avisen og sånn, og jeg tror det kommer mange der. Du har jo selv en gammel bil, hva slags bil er det? Ja, dette er en bil jeg har, den er en Ford 1932, en Ford V8 som jeg har da. Den er god å kjøre. Ja, den er fin å kjøre. Den holder du følge med trafikken, så det er ikke noe problem, ja. Ja, ja, da får jeg bare si god tur. Jo, takk. Altså, nå går vi her. Neste vi begynner på nå, det er du som holder rede på hvor vi er. Asbjørn, hvor står du? Dette er året 1932, revolusjonen V8-motoren. På første gang inn i bil, og du kommer inn i en A-for. V8-motoren er på dette tidspunkt det største som da kanskje er lagt maskinelt. Det er én blokk, én jernblokk og aluminiumstempler. Den var billig å lage. Dere ser nå hvordan utviklingen i grupp går. Dette er den siste, altså 32, som Ford leverer med denne firkantet formen. Vi ønsker Asbjørn god tur.
Du bare lurte vel? Du bare lurte. Det var lurt. Ja, det er godt. Ok, jeg får dere ha god tur. Jeg får dere ha god tur. Tusen takk for det. Det var god post. Hva er denne karen her? Jeg heter Thorvald K. Birkeland. Ja vel, hvordan? Det var litt en flott bil du kjørte rundt i her. Det er en 29 Nash. Den har jeg kjørt med i ca. 9 år. Så jeg brukte 4 år på å restaurere den. Og han har kjørt ca. 9 år etterpå. Det ser i hvert fall ut som du har brukt litt tid på å polere den i hvert fall. Nei, det blir ikke så mye polering. Etterpå en fenger restaurert, så holder de seg veldig godt. Så det blir jo litt, så vasker de litt, sånn, og holder de rene. Er du klar til å lese rebusene da? Jeg har gjort en forsøk. Det er jo litt tipping, så. Ja. Så, nå må vi kjøre. Ja, ja. Vi er på Møvik ved Kanonen, og her skal vi prøve å få tak i noen og se om de klarer å svare på spørsmålene. Hei, hei! Har dere klart å løse oppgavene, eller? Å, ja da! Ja da! Er det blitt fratatt noen lodd, eller? Vi har mistet noen lodd, ja. Jeg har det, ja. Kommer det fra TV 2? Nei, ja, det gjør vi ikke. Eller lokal TV, eller? Nei, nå skal vi filme og så lage en video for det hele. Så da kan du komme på skjermen. Ja. Og hvilken klubb kommer du fra? Ingen. Vi kommer fra et blad som heter Norsk Motorveteran. Ja vel, ja. Men vi er jo innbytt her da, til å være med. Så vi er Norges fineste blad her, som du ser. Ja, ja, ja. Her er det gratis reklame. Sånn, gratis reklame, ja. Hvordan kjøretøy er det du er? Du, det er 1960 Opel Kaptein Deluxe. Og den er god å kjøre? Ja, ja, kjempefin. Ja. Det er den. Her har vi det kjempefint. Nydelig å sitte bak. Ja, jeg leser kart. Ja? Ja. Og du hadde gått i bakstedet? Ja, det var kjempefint. Det var en god tur videre. Ja, det så ut som du hadde riktig litt av et kostyme her. Nei. Jo. Det er bare vernedrakt. Hvordan bil er det du kjører i? Jeg slapp jo ta noe av lovboka min. Er den grønne, eller? Jeg vet ikke det. Hvor er det du bor fra?
hvilken klubb har du? Haugaland. Haugaland, ja. Dere nede på Sørlandet og har nyt av solen som nå kommer. Ja, nå kommer plutselig frem. Har du fått vaffel og kaffe? Nei, det vil jeg ikke ha. Her er det kaffe. Hei, hvor herlig med kaffe. Ja. Og fint vær og alt. Ja. Kjører dere tre i samme bil, eller? Nei, vi kjører i hver vår bil. Det er en bil. Ja. Ja. De har også grønn bil. De kjører i den, og vi kjører i den bilen der. Ja, vi er veldig fornøyd. Er det blitt fratatt noen lodd, eller? Ja, jeg tenkte jeg måtte inn og kjøpe en loddbok en eller annen plass, ja, men dette her nå greide jeg meg uten. Du klarte det. Ja. Så flott det, da. Du får ha god kjøring. Ja, takk for det. Ja. Det var en fin grønn bil. Ja. Hvordan kjører du det her? Det er en 29-modell A-Ford Roadster. Med Kalesi og svigermor-sede bak. Ja. Svigermor-sede, ja. Det var noe. Ja. Men jeg har du prøvd det noen gang, eller? Ja, jeg har sett igjen. Det er god plass igjen. Ja. Ja, det er det. Nå kan jeg bare se her. Det er en voldsomt god plass på en gang. Nei, altså, det er sånn... Strandsoppi, men det er ingen annen til det er fire stykker. Ja, det går faktisk tre bar, hvis du er to vokser og noen, så gjenger det greit. Hvordan har det gått med rebusen da? Ja, jeg håper det gjenger greit, men nå hadde jeg jo første posten helt ok, så nå håper jeg det her blir riktig, men det er vanskelig, det er mange om det. Ja, det er bare til å kisse fingrene. Ja, det er ikke noe annet å gjøre. Nei, du får lykke til. Ja, takk skal du ha. Er du bra i baksettet der, eller? Ja, her er det bare deilig, altså. Ja. Ja. Hvordan har det gått så langt? Nei, veldig dramatisk. Nei, vi har klart det helt fint, altså. Ja, ja da, det er godt som en drøm. Og her fremme i forsettet, hvordan går det her? Går det bra, da? Går ja. Det bra? Ja, ja, det er godt. Og hvem er det som er kartleser? Det er Berit på siden. Det er Berit.
ingen problemer så langt. Problemer så langt. Nei, nei. God tur videre. Der har ikke så store plassen her, men. Nei, ja. Så lenge vi går fremme, så er det beste. Ja, dere, er det fint inne her? Ja, da var vi koselig. Dere var skikkelig dresset også, dere. Ja da, vi har noen gammelt tøy, men det passer ikke helt på magen da. Det var litt av en fin bil. Hvordan bil er denne? Det er Mercedes 170, sånn Hitler-Mercedes fra 52. Ja, og hvor lenge har du hatt den? Det er bare et år, ja. Fordi jeg kjøpte den i fjor. Så det er ikke jomfruturen vel? Nei, det er ikke det. Neida, vi har vært ute og kjørt bryllupsturer da, opp til flere ganger. Ja vel, ja. Det her var en fin kjøretøy. Det er han jeg må intervjue. Det her var en fin kjøretøy. Ja, det er en fin kjøretøy. Ja. Hva gjelder er det her for meg? Han heter for noe. Ja, hva er det for noe? Det er en BMW. Motorsykkel fra krigens dag. Der er plass til en tredje mann nå. Ja, ja. Hvis du vil si det på, så kan du bare hoppe oppi. Hvis du tør. Jeg regner der har erfaring med å kjøre. Ja, riktig, riktig. Har du hatt... Han har vært i familien siden 46 år før. Ja, det er ikke verst. Ja, så han har bygd i 43 år før. Så nå skal du få løse oppgaver? Ja, skal de. Det er verre enn å kjøre. gikk det så dårlig på forrige post, eller? Ja, det gikk fint. Det gikk fint da, ja. Ja. Men det var jo bra, da går det garantert. Ja, vi får bare hjelpe hverandre, vet du. Ja da, det er godt å være to da. Ja. Ja. Ok, god tur videre. Takk for det. Ja. Har dere fått motortrøbbel allerede, eller? Hæ? Har dere fått motortrøbbel allerede? Ja, det er bare... Stopp, knappen fungerer ikke som man skal. Men vil du ikke stoppe deg? Nei, jeg vil ikke stoppe deg. Ja, men det var en ting du enda godt når vi startet, da. Ja, ja. Det ble jo fint. Jeg hadde påmeldt en gammel, fin Markett fra 1930. Men så er jeg så hektisk, så det er litt langt å kjøre, og det var regn og greier, så tok jeg den her, dessverre. Så hadde det vært hyggelig, men... Nå har jo solen kommet. Hvis det hadde det, så... Men den var jo ikke så verst, den. Nei, det er en Volvo fra 1964. Den fikk jeg for meg, jeg skulle ha en sånn, så jeg har kjøpt den fra Amerika. Hvor lenge har du hatt den da? Det er nå 3 år. Ellers så har jeg vel 12-13 gamle biler, litt å velge mellom. Du har byttet basilen, som han bror. Ja, det er herlig, vet du. Herlig hobby. Ja, det går mange penger da, borti biler da. Ja, noen kroner går jo til det. Jeg har også min aller første bil jeg kjøpte ny, for å si det sånn. Det var en Ford Anglia, 1960-modell. Ja, ja. Og den går fortsatt? Den går fortsatt, ja. Den står strøkende i garasjen, så jeg har... Jeg har den som en bil jeg tar ut av noe til. Jeg er med i Norsk Veteranklubb, og så er jeg med i Sandefjord Larvik, og så har jeg vært med å starte Grenland Veteranklubb. Så du er med i makt? Jeg er med. Ja.
Hvilke forventninger har du nå videre? Ah, vi tar alt som det kommer. Ja, ta det med et smil. Ja, gjør det. Og det er liksom herlig å komme til andre steder hvor en ikke bor. For en ser mye fin natur. Det er derfor en er med. Ikke for å vinne, bare for å være med. Så for å bli deretter. Det er bra. Så har du vært på Sørlandet før da? Det har jeg vært. Jeg har vært på militæret på Odderøya i mine unge dager. Da er du kjent i distriktet her, ikke da? Ikke så veldig, men litt. Ja, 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 men du får lykke til. Takk for det. Ja. Nå skal vi ut på en liten kjøretur med Jon Liestad, så tut og kjør. Ja, da sier vi vei. Hvordan bil er det nå vi kjører i? Det er en Rolls Royce type Silver Cloud fra 1956. Og hvor lenge har du hatt den? Jeg har hatt den i 13 år. Jeg hadde den med meg fra England i 1986. Denne her, som du ser, så er rattet på høyre side, så den har gått på engelske veier når den var ny. Ja, det er kanskje litt uvant da? Ja, bare til å begynne med. Bilen er veldig lett å kjøre, for den slipper å gire. Det er automatgir, så den virker veldig bra. Det var i hvert fall veldig fint. Er det mahogny, eller er det...? Ja, det er... Det er røtter av italienske kirsebærtre. Det kjempes. Enda finere. Ja, altså, alt dette her er jo håndlaget. Denne bilen ble lagt i 2238 eksemplar. Så du er en av de heldige? Ja, det kan man kanskje si. Jeg kommer ifra med flere klubber, men det er noe som heter Rolls Royce Enthusiast Club, og jeg er medlem av den. Ja. Det, og du har en passasjer i baksetet her også. Hvordan synes du det er å kjøre rundt i Rolls Royce? Kjempefint. Ja. Er det gøy å være med på veteranbilløp, eller? Ja. Mm. Se mange fine biler på. Det er så masse biler, så er det vanskelig. Mm,
hvordan har det gått på de ulike postene da? Har dere mistet noen lott, eller? Bare et lott? Ja, men da ligger dere godt opp. Vi har vært flinke. Ja. Tror vi da. Ja. Hvilken bil er det dere kjører? Det er Vauxhall Victor. Hvilken årsmodell da? 60. Ja, ikke det? Ja, 60. Ja, ikke det? Hvordan er det, synes du? Kjedelig. Kjedelig? Bare en ting. Synes du det er gøy med biler? Ja. Ah, du. Er du funnet en fin bil her, kanskje? Ikke en fin bil, eller? Hæ? Synes du farfars bil er fin, da? Hæ? Ja, den er kanskje den fineste. Dere får god tur og lykke til videre. Takk for det, du. Ja. Ja, og hvordan bil var det da? Det er en Ford V80 fra 1934. Det er bare god tur. Takk for det. Hvilken bil er det du kjører? 1928 LSL. Er det fruen som har bak rattet her? Ja, det er det. Det er det. Så det er du som er sjefen nå? Ja, det er jeg som er sjefen. Jeg liker å kjøre min mann og lese karten. Oh, yes. Ja, så dere har byttet om dere? Nei, jeg pleier å kjøre. Du pleier å kjøre? Hvilken bil er det her da? Det er en Mercedes-Benz 300B, även kallet Adenauer, fra 1954. Ja. Ja. Da får vi gå til videre. Tusen takk.
kan det se ut som det er noen som har vært litt uheldige. Ikke spør den, nei. Kan jeg spørre han her, da? Hæ? Hva er det som har skjedd her for noe? Ja, det er litt det, så er det ikke godt, det. Men jeg... Det er ikke noe moro når det stopper. Litt må da skje alltid punktering og sånn, det er litt koselig. Men ellers så håper vi at ikke det er noen som får noe uheld med bilene, eller at det skjer noe. Vi prøver å ta den i gang. Må du bruke visklene? Ja, må du. Thank you.
Hei, Sam. Hey. Det var et lekkert rødt kjøretøy du hadde her. Ikke sant? Og den kassa bakpå her, det er... Ja, det er hotellet. Det er hotellet ditt, ja. Ja. Så du har heisen ut den. Ja, da. Det er helt fint det. Ja. Ja. Og hvor kommer du fra hjem? Jeg kommer fra Lyngdal. Og navnet? Olav Hegland. Ja, da. Nei, det var en kjempefin tur dette her. Ja. Det var det. Hvilke forventninger har du videre, da? Jo, er det godt som til nå, så tror jeg det blir veldig fint. Ja? Ja, det gjør det. Da satser vi det ingenting galt som har skjedd med bilen heller. Nei da, det er bare velstand. Ja. Ja. Og stopp her, vet du, så her er jo hotellet rett bak. Hva er det de skal gjøre her for noe? Skal de entre, som du ser, skauen i løpet, så mange som mulig i løpet. Hvordan har de ikke sagt noe, Håker? Bare entre litt. Jeg kjøpte den av Trygve Obos på Lista i 93. Det er jo bra det. Hvordan har du gått med Remusen da? Ja, det vet jeg ikke. Det er før vi sett. Ja, men har du mistet mange lån, eller? Ja, jeg tror det er halve blokker. Så er det planer om å gå inn og kjøpe ny blokk da? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tar ikke det lov til det. Har du tatt noen bilder med det kameraet ditt her, eller er det... Ja. Fungerer kameraet ja. Ditt fremdeles? Ja, nå. Så det... Og du har med deg kaffekannen også, så er jeg klar. Ja, det, altså, det henger på det. Hei, hei. Så, hvordan er det? Ja, jo, kaldt. Har du noe lyd i den sirena di på toppen der, eller? Ja. Få høre, da. Hvordan lastebil er det her? Det er en Volvo. En Volvo, ja. Ja, 52 må vel. Dodge. Dodge, ja. Og hvor gammel da? 44, ja. Er den god å kjøre? Ja, som passelig. Ja, går godt opp på bakken da. Ja da, jeg skal ikke klage på det. Ja. Hvordan er det med rebusene da? Ja, det er en grønt i nå. Ja. Thank you.
Ellers så vil jeg på vegne av Agder Motorhistorisk Klubb få ønske dere alle hjertelig velkommen til denne festmiddagen på Caledonian Hotel. Han var for all del ikke østlending. Han var så flat sørlending som du kunne få han. Men han hadde en Ford, en 28-modell A-Ford. T-Ford alle sammen. Ja. Tusen hjertelig takk. Det er ikke så titt jeg ikke sier mer, men jeg kan det. Vi er nå kommet til søndag, og andre og siste dag av veteranbilløpet. Sola skinner, og gradene de stiger. Og nå er de fleste veteranbilene kommet på plass, og er klar for siste etappe. Hei Sam, hva synes du om sola? Ja. Det ser ut som det var så fint vær, så jeg tror jeg må få kalesja i dag. Ja. Ja, ja. Hva er det du finner under panseret her? Ja, dette er jo en T-Ford. Så vi finner jo en motor på 20 hester. 2,6 liter cirka på sylindervolum. Er det lov å åpne seg, eller? Ja, det kan vi gjøre. Her, ja. Så det er noe kraft i den lille... Ja, det er jo litt kraft i den da, men hadde det vært etter dagens motorsørrelse, så hadde det vel heller vært 200 hester enn da 20 da. Nå har vi funnet en som er den eldste deltakeren i løpet. Ja, det stemmer. Jeg er passert i 86. Og du kjører bilen? Ja, det gjør jeg. Hvilken bil er det da? Det er en Austin 18. En virkelig stor Austin. Veldig sjelden vogn i Norge. Du vil si det er vel bare den større. Jeg kjøpte den første veteranbilen i 1960, så jeg begynte jo litt sent da. Ja, men du har likevel holdt på i en god del år. Ja, jeg har hatt 6 veteranvogner alt i alt. Hvor er det du kommer fra? Jeg kommer fra Vestfold. Vestfold, ja. Fra Stavern. Har du kjørt ned hit da, eller? Ja, du har kjørt hele veien. Ja, ja. Så må du bare fortelle det. Ja, det er jo som ser engelsk vogn, nå er det jo en del treverk bestandig. Og på de litt dyrre vognene så er det jo skinntrekk, og dette er det originale skinntrekket som er rekondisjonert litt. Som er blitt ganske brukbart. Her bak er
som du ser, veldig god plass. Og når vi er sultne, så har vi sånn lite lunsjbord der. Ja, det var jo greit. Så da har vi det bra, da. Ja. Det er ikke noe bagasjerom. Å nei. Det er satt på en dør bak her. Og et rom. Men det inneholder et reserverom. Det er ikke plass til mer. Thank you.
lager jeg på en sofa nå. Ja. Så et batteri og et korn og en løft. Ja. Nei, det har ikke vært det. Nei, det har ikke lagt det. Vi er ikke noen nummer vi vet, for vi er bare observatører, så vi bare kikker. Så vi har batteri. Har noen andre som har sett det nå nettopp? Ja. Ok. Ja. Da må jeg ha lodd to, da. Du må ha lapp. Vi selger lodd, vi er billig. Ja, det er bra. Du vil gjerne ha et. Nei, jeg vil nå ha et par. Vil du ha et par? Ja. Ja, ja, det er greit det. Vi kjører i en sånn liten klasse, så vi er nesten garantert da, likevel. Det er ikke så mange i sånn klasse 1911 på det. Nei. Ja, så du mener det var et ratt der, ja. Før skjermen, ja. Det er helt en gang det. Ok, ha det. Nei, Ida, vi tok så mange i går. Og da har du sett? Skal vi se, vi har sett en skjerm, ja. Lykt. Det sto en ølboks som vi rettet på, de var litt tilfeldig. Ved siden av, så var det et horn. Blåse, dytt, ja. Og så bilbatteri. Da skulle vi over et ratt først. Ha det. Ha det. Takk for det. Batteri. Ja, vi har lagt lokker. Skal jeg bare ta hele blokken? Ja, nei, her har vi alt. Havarert Fiat, det var mellom ratt og skjermen. Ja, de sto der og holdt på med et hjul. Og så er det det? Ja, ja men de har lagt lokker litt. Det var litt lagt lokker. Nei, men det ligger det så som det gjelder. Ja, nei, men altså, du kan jo realitere til bilen på folk. Ja, men så ser vi ikke så mange. Thank you.
er vi ved Høvåg kirke, og vi er i midten av siste etappe. Og her skal deltakerne bli testet i sin kunnskap om Gabriel Scott. Nå vet dere noe med forfatteren Gabriel Scott, eller? Vi har fått med alt. Særlig fra den tiden jeg gikk på skolen, så det henger bare med det. Så kunnskapen sitter fremdeles. Før jeg spørre hva som har gått galt her? Det er en punktering. Punktering, ja. Nei, jeg vet ikke. Vi får se. Vi må skifte slanger litt sånn til hvert fall. Han døde i 1958. Ja, fått med deg det? Det er en god stund siden det da. Jeg var noen av 80 år. Hei så, det er nytt å solskinne. Ja, det skal vi ha visst vi gjør. Det var en liten kaffetur. Ja, det skulle vi gjøre. Kaffe og kvar, vet du. Kaffe og kvar og gammel bil er ikke så verst. Nei, så kommer til Høyvåg i fint vær også, og det er toppen. Ja, da er det toppen, ja. Og Gabriel Scott, hvordan står det til med ham? Jo, det er han som er eksperten. Ja, jeg er ikke så veldig mye ekspert, men jeg husker litt i det. Du gjorde det, ja. Jeg bommet på at han var, jeg trodde han var 88 år, men så var han 84. Ja, ja. Og det som er det fine med disse her konkurransene som ligger på disse løpene, det er ikke bilene de går ut etter, men det er de forskjellige tingene du skal løse. Det er veldig likt for alle. For alle legger et veldig arbeid i sine biler, vet du. Ja. Hvordan er det med deltakernes kunnskaper om Gabriel Scott? Jo, det er ganske bra det. Det er helt utrolig. Er det dårlig? Dårlig kunnskaper? Ja. Nei, da må du høre med mine svigerfamilier. De forteller om de. Du kommer fra Høvåg? Nei, jeg kommer fra Kristiansand. Da trenger noen menn som kan stå på dekket, så vi får det ned. Edelt. Du kan få kjøpt noen av de. Ja, jeg har en her, jeg, så jeg er fornøyd. Dette er koselig, vet du. Kjempekoselig. Du har ikke noe sånn kor med det? Eller? Nei, jeg har ikke med kor i dag. Jeg har bare med bilen. Men det holder lenge, det, vet du. I dette nydelige været så kan det ikke bli lov. Er han
Det er bare privat. Er det ja. Ja, men når vi har det så koselig som nå, så må det jo... Jeg kan ikke bedre bli, vet du. Nå skal vi spise og ha det riktig koselig. Så inn av lapskursen, eller? Ja, vi har med oss egen mat hvis vi skal sette helt disse. Ja, men... Nei, men det er en fantastisk dag. Ja, det er jo... Kunne ikke flottere bli. Ja. Så du er fornøyd nå? Du som er en ekte sånn... Lillesand, du er egentlig... Høvåg. Høvåg, du er oppe, altså. Det er jo ikke noe å si Lillesand. Nei, det er stor forskjell på det. Fra 1956, men dessverre kunne jeg ikke kjøre, for han er kaputt. Det var vel. Det var litt tidligere fine veier her. Ja, det er det. Det er ikke så mye å gjøre med langt? Jeg tror det har gått bra. Foreløpig så har vi ikke hatt noe belastning når det gjelder... Prikker eller lodd eller noe som helst? Nei, nei. Bilen din? Det er en 63-modell Florid S Renault. Den S-en kom aldri til Norge. Den var en eksportartikel fra Frankrike til statene og Tyskland og Frankrike, ja. Så den her kommer delvis da bakveien via Tyskland, Sverige og til Norge. Hva her er kopilotten da? Her er kopilotten, ja. Alt rett. Alt rett. Alt rett. Bare flaks. Jeg sa at du... Har ikke peiling på bunnen av deg. Jeg sa at du hørte jeg sa det. Ja, jeg sa jo spørre damen her, sa jeg, så da ville jeg jo... Jeg spørte deg ikke. Nei, du gjorde ikke det. Sånn bil, da må det være fin, vet du. Jeg skal de øyne fra bilen skal skyde ballen på den veggen. Treffer de en, så tar vi ingen. Treffer de uten, så tar vi 20. Ble det 5 eller ble det 7 oppi? 5. Jeg vet ikke hvor det ble. Det ble 5, ble det ikke det? Jo, ja. Vi sier 5. Ja. Er det ikke uøytidlig? Ja, for jeg har mistet så mange fra før. Tror du det? Ja, og du har sparket fotball før? Ja, det er lenge siden jo det. Det var i ungdommen. Det var i ungdommen? Ja. Nei,
digger med ambulanse nå, eller kan du nesten bruke som campingbil? Eller? Ja, det er noe jeg kan åpne opp her. Det er plass til fire bord oppe, ja. To setter du på gulvet, og to henger du oppe. Ja. Her er det sånn skanseverktøy som er originalt på de bilene. Det er original motor som sitter oppi der. Den har ikke gjort noe vesentlig med? Ingenting. Ingenting. Ja, om forsvaret har gjort noe mer enn i sin tid, det kan godt være, altså. Ikke så lenge jeg ikke har hatt den. Det har gått 11.000 kilometer. 11.000, ja. Det var ikke mø. Ja, mø er noe den. Ja, klar det gjør det. Og bare så at de ikke setter fyr for det her med dette her. Det ville jo være trist. Det kan du vel få fiksa. Ja. Kan, hvis den har stått så lenge at den kan bega seg litt i, ja. I stemtoringen. Ja. Så man redder litt for det her på. Tyve lapper ditt ut yes. Av vinduet. Ja. Helt riktig. Thank you.
ikke hvor mange plasser jeg så han. Han stod og skrunde og hadde vondt for å få bensin til denne bilen sin. Og i dag hadde han jaggu punktert. Så, og det strevde han felt med på en sånn gammel bil. Og det er Nordahl, Halvard Nordahl. Og han kom fram. Det er slepetau, og det er litt forskjellige ting som du har oppi, så du har til neste gang du stod og kjører. Så har vi lengst kjørte distanse for å komme på løpet. Ettersom vi har funnet ut, så er det Helge Nordvik. Og når han kom fram, han får bilpleiemidler, så han kan få gjort bilen ren når han kommer hjem. Og så har vi den minste motorsykkel som var på løpet. Og det er Kåre Helleland. Herland, ikke Helleland, men Herland. Han ligger dessverre på sykehuset etter et lite uheld. Men han vil få tilsendt denne pokalen, eller gevinsten da. Så kjørte alle som var med på løp og fullførte det da, de kjørte over en plass som heter Birkeland. Og der var der, ettersom jeg kunne se, så var det veldig mange gryende fotballspillere der oppe. For jeg har nok sett så mye bom på et mål som det ble der oppe på den plassen der, altså. Men nå var det ikke akkurat det om å gjøre, men det er fra Birkeland kommune. De har da satt opp en liten premie som de hadde en avstemming der oppe på beste bil, eller fineste bil, som publikum hadde avstemt på der oppe. Og det er Svein Sveberg. Han hadde startnummer 57, men han kommer frem. Han er vist godt, så han får premien ettersomt. Så har vi gått ut med og annonsert at det skulle være skikkelig gamle biler. Og det har vi. Dagens eldste bil, det er en Ford T 1911-modell. Og det er Halvdan Prøsch. Vil han komme frem? Halvdan er en skikkelig kjent skikkelse innenfor veteranbilmiljø. Nå er vi i mål. Og når jeg ser utover nå, så er det bare blide folk. Dere koser dere i sola. Dere har kjørt en ganske lang tur over to dager. Og jeg tror at vi sitter igjen med et meget godt minne. Selvfølgelig så er det alltid noe som vi kan rette opp på, men vi må også huske på det, at vi har også lært en del triks som de har brukt som ikke har vært benyttet før. Vi må ta med oss det positive og så bygge videre på det. Da vil jeg på vegne av LMK ønske dere alle en riktig god tur hjem. Og så er dere velkommen alle sammen til Lillehammerløpet som går i år 2000. Jeg vet ikke, og husker ikke datoen i huet, men det er et Norgesløp som går på Lillehammer. Da sier vi takk, og jeg vet ikke om formannen og andre vil ha noen avslutningsord. Først vil jeg få lov til å overrekke deg en liten gest fra oss her, sånn at du har et lite minne fra oss. Ikke bare det som har vært ut, men også litt håndfast. Vær så god. Ja, så vil jeg til formann i Agder Motorhistorisk Klubb få ønske dere alle, eller takke dere alle sammen for å ha kommet her til.
Og det var veldig mange som meldte seg på, og vi fikk jo et strålende vær. Og jeg håper de fleste har vært fornøyde.